Det er Margrethe fra FBI-teamet. I dag så har vi jo lovet dere en trekning på en av dere som har meldt dere på nyhetsbrevet vårt. Inne på fbiconference.no så ligger det en liten boks på den ene siden hvor du kan legge en navn og e-post, slik at du mottar alle nyheter fra oss først. Hvis ikke du er veldig mye på Facebook, for der legger vi også alt ut. FBI Conference går den 14. oktober i Oslo, og programmet er kjempebra. Vi starter med Anita Krohn Traaseth fra Innovasjon Norge, og det bare øker utover dagen. Vi har også en overraskelse som vi snart skal avsløre, ikke akkurat nå. For nå er det trekning, men vi har en overraskelse som vi håper dere kommer til og synes er veldig spennende. Programmet handler om vekst. Det handler om å ta deg oppover, både personlig og din forretning, slik at du har muligheter å få verktøy til å vokse videre. Men her har vi en del navn, og en av dere får altså en gratis billett til konferansen. Jeg har lagt merke til at noen av disse navnene som er oppi her, har også meldt seg på allerede. Da er jo vi selvfølgelig så rause at vi refunderer din billett. Men nå er det trekning. Har jeg blandet bra nå? Skal vi se. Gro Hege Molvik, velkommen til FBI Conference 14. oktober i Samfunnssalen i Oslo.